Hei og velkommen tilbake til kanalen. Da vi klare igjen, vi. En stykk gjeng. Vi i Asker og skal gå Vestmarka på langs. Så vi skal gå opp til Sollihøgda. Det fredag ettermiddag, når vi har 1 time og 40 minutter til sola går ned. Så jeg har prøvegått den turen før. Og jeg vet at vi bruker en time, liten time opp, 40 minutter, 50, ja, med de sekkene. Stien starter her, og så går det rett opp. Vi skal opp på 455, så det 150 høydemeter på 800 meter. Så det hardt opp, og så blir vi der oppe på første i kveld. Men ja, heng med, så får vi begynt det godt. Første skilt, 800 meter. Og det rett opp. Synes du det var bra? Se farten hun fikk nå, bare hun hørte nedover. Vet du, jeg har aldri bit meg ut på alene. Aldri i det, vet du. Hva skal vi gjøre? Sånn da. Da nærmer vi oss noe. Det er ikke lenge igjen nå. Siste. Ja, da vi oppe på første. Vi fikk sett litt på utsikten før vi velger å henge opp og så heller gå tilbake med mat og nyte litt. For det blir fort mørkt. Så vi har 50 minutter, tenker jeg. Før sola bikker ned. Så da det vel bare å få hengt opp. Da vi hengt opp. Da har jeg og Anja delt tarp der. Så har vi Heidi i midten, og så har vi Nina i den blå på siden her. Så nå går sola ned bortpå der, ser vi. Så da løper vi tilbake til hytta. Og så kikker vi litt på utsikten før vi begynner på noe mat. Om jeg ser. Se den, ja. De fargene i himmelen der borte med dem. Det er så fint. Det er mange nyanser. Haveråsen, kan vi se. Står ikke. Men Haveråsen står ikke her. Nei. Men det er omtrent dobbelt av Sandungen. Skal vi se. Her passer det fint med en liten matbit. Fortsett videre på Åskammen og ned til Mikkelsbånd. Følg stien videre til Svartvann og frem til Svartvannshytta. Og den ligger ved vann. Mm. Svartvannshytta, den står heller ikke der. Nei. Og så blir...
synes ikke det er så ofte vi ser så blått. Jeg synes ofte vi ser sånn oransje og rosa og sånn. Mm. Men det blå der, det ser vi ikke så ofte. Sånn, da er det bål. Blir det kaffe og te, og så blir det ostesmørbrød. Hør på lyden da. Da har kvelden kommet, klokka har blitt 9. Da har vi spist litt ostesmørbrød og pizza og noen pasta rett, Anja. Mm. Hva var det for noen fisk av noe slag? Pasta med laks. Pasta med laks. Mm. Den tror jeg du har hatt før. Ja. Like god denne gangen. Mm. Kjempegod. Mm. Den er for rykende god. Mm. Derfor er det mer igjen. Derfor er det mer igjen. Ja, det pleier aldri å være mer igjen. Mm. Så nå er det bare å nyte det siste. Det er bare det neste gammel salen. Bollen må brenne. Spise opp sjokoladen. Så er det bare å kaste seg oppi. Så ryker vi videre i morgen, vi. Jeg skal si god natt etterpå, ja. Da er det leggetid, så da har vi alle sammen, tror jeg, oppe i køya. Fått på oss varmt, fått på litt lys, skal se på en film, hva er det? Vi hører bål i bakgrunnen, det ligger og knitter bort på her. Så, men vi ser det hvis vi titter ut, så det er fint. Det er stjerneklart. Ja, tipper du det er kaldt, Anja? Mm. Tipper du det er kaldt? 4-5, 5 grader. Ikke noe mer enn på. Nei, så det er litt småkjølig, men... Klokka mi sier 3. Klokka sier 3, ja. Føles som 1. Klokka er blitt 10. Cirka. Så da er det leggetid. Da ses vi i morgen til kaffe. Hei, god morgen. Da har vi våknet til liv. Begynte å stå opp og pakke litt. Så det var litt sånn småsurt i natt. Det var 3 grader og ganske så vindstille, men likevel. Så da er det vel bare å komme seg opp ordentlig og fyre bål og få seg en kaffekopp om morgenen. Det gjør noe det med humøret. Men sola har begynt å komme opp. Så det er ganske fint. Ikke mye vi ser enda, men... Høyde, det er kaffen, kaffen laget. Mm. Anja har fått vann i rebbetsuppa si, og Nina hadde med vafler. Så da skulle vi grille vafler på morgenen. Det er alltid frist. Tas imot betak. Men det er jo... Skal vi se da, vi kan snu på dere. Hyggelig stemning, vil jeg si.
rundt bålet. Ja, det var bare deg og meg da. Det var kjempehyggelig. Kaffen smaker godt for deg. Det var veldig godt. Hvis jeg blir, må jeg si da. Men jeg regner med at jeg blir. Ja. Da, hvis det blir fryktelig kronglete og dyrt, så går jeg til innkjøpet av lavvo, og så flytter jeg ut. Jeg tar fra hverandre. Du må ikke miste den nå, da. Men vi må ta den andre veien. Ta den på begge sider. Pass deg nå. 90 grader. Du må stikke den, da. Stikke den, da detter den i hvert fall fra hverandre. Den rareste grillingen jeg har altså, på lenge. Ja, den synes jeg også. Nei, nå har jeg fått noe å leve lenge på. Ja, har dere sett? Nå har de tatt 500 bilder. Skal jeg vise dere hva de tar bilder av? Vaffelen! Ja, men... Når det er så mye røyk, så blir det sånn... Vi er i et naturreservat, og så tar de 500 bilder av en vaffel. Det blir en lang dag. Da er vi klare til å gå. Sånn omtrentlig. Klokka er... 5:30? Ja, 5:30. Så jeg tipper 15 på, så går vi nok. Vi står i krysset her nede, der hvor den splitter seg, så skal vi gå oppover til det vannet. Ditt omtrent, og det er 2,6. Og da er vi halvveis til lunsj. For det blir da opp på den toppen der. Så først tapper jeg ned til vannet. Og biskyldes. Det er det vi ender opp med, vet du. Nå begynner det å rulle. Ja! Ja, kjedelig. Oh, nice.
er det sånn. Ja, vet. Lille sandungen. Steinete sti langs vannet. Da vi er forbi lille sandungen, så går vi en grusvei som går ned til den store sandungen. Så det er bare rett ned i veien her. Så det er bra. Skal vi gå langs den på, hva blir det da? Østsida. Bortover. Da har vi gått den grusveien, vi kommer hit. Sandungen nord, dit skal vi, og så går vi videre sti derfra. Så da går vi over. Ja. Velger vi stien, ikke veien. Det er egentlig en ubåt fra krigen. Nei, det er melkespann. Veldig kul. Vi fant en ved sandungen. Store sandungen var med. Så fant vi en gammel hytteruin, mest sannsynlig. Det var fint her da. Hytte med stall. Nå er vi i sandungen. Store sandungen nord, krysset her. Så da skal vi oppover, men vi må ha med oss litt vann først. Vi må se hva vi finner. Da skal vi opp. Hvor så du dette? Der ja. 1,3. Så skal vi til Mikkelsboen etterpå da. 5. Så bra. Da har vi fylt opp vann ned på Store Sandungen, og så går stien da oppover her. Så det er bratt opp. Jevnt og trutt. Jevnt og trutt, ja. Varmt? Ja. Ja. Det er det. I følge kartet nå, så er det her siste høydekurve før vi er oppe på platået på 437. Og der blir det lunsj, og der er det ikke mange kilometer igjen i kveld før vi er på Svartvannshytta, eller nede der ved Svartvannet. Så nå blir det godt å komme opp og få litt lunsj. Jeg er sulten. Klokka den er blitt tippet 1:30, så jeg tipper vi er der oppe 1:45, tenker jeg, senest. Så bli med siste stigning, så blir det lunsj. Vi ser hva det står da. Averåsen, Mikkelsbo 3,9. Bussen vi skal ta hjem igjen, 10,5.
Strandungen 1,3. Så da skal vi videre der. Først så skal vi bort og spise lunsj. Der har vi utsikten sin. Skal vi sette oss her og spise litt nå da? Nå er det lunsj. Det er lunsj. Oh yes. Lunsjen. Hele Oslo. Og så oppover. Her er vi Trivann står nå. Eller er det Ammerud? Knølhuet som satte den akkurat der. Så her blir det fin sol bak deg. Den utsikten der til lunsj er ikke gæren. Da har vi satt oss på toppen. Fått av oss våte trøyer og på med skalljakker. Og rødspritbrenneren er i gang. Vi bruker de her hjemmelagde. Skal vi tømme din først? Ja, vi kan tømme min. Så bruker de. Bråker ikke, og det går ganske greit fort. Sånn. Da et pistopp polarbrød og kremost. Anja, hun venter vel på sin ennå. Med sjokolade i koppen. Med sjokolade i koppen. Med sjokolade i koppen. Jeg har hasselnøtt kaffe og nøtter. Jeg har jo noe sånn der... Vi ser. Hasselnøtt kaffe. Toffinøtt er det. Toffinøtt, ja. Toffinøtt. Nei, det er en tønne med svart kaffe. Tropikal. Hæ? Den er sånn veldig rød ut. Ja, den er rød. Ja, men den er rød. Oh. Strange. Mm. Ja. Jeg tror faktisk jeg får en til varm drikke. Jeg trodde den skulle være gul. Ja, det var da fikk jeg helt skjønt. Oh, det fikk jeg, mens det var varmt vann. Hva fikk jeg da, da? Hva fikk jeg? Oi! Okay. Det fikk jeg da. Den har vært med på mange turer, den. Stakkars pakning. Det lurer er å åpne litt i hjørnet, og så putte sukettene oppi. Slipp man å glemme de. Ta-da! Ali! Ja, de har jobbet hvert. Svære høl. Så jeg tror at det var et fartskontrelle. Her er det. Fra her ligger det vannet. Masse nedfall. Hva er det her da? Hun har fått seg en kile vink. Stakkars. Det er masse nedfall overalt. Kommer vi oppover stien eller veien her, så måtte vi bare opp her og se. Litt utsikt. Flott. Sauen hører vi, og så skal vi videre oppover langs stien. Mikkelsvann, solihøyde, haler og sånt. Ja, Mikkelsvann 1,6. Så var det en postkasse. Det er gøy. Det står to luringer. Vent på oss.
boardwalk. Kult. Og der det skal være boardwalk, der er det katastrofe. Ja, her var det folk. Da har vi hengt opp. Rett bortafor hytta på Svartvannshytta. Ja. Det var så mye folk der, så vi ville ikke være nede ved vannet foran der. Så. Det var helt greit. Så nå er det bare å få opp tarpen siste. Og så blir det litt mat. Jeg har pasta bolognese. Bolognese? Bolognese? Vi er på Svartvannshytta, eller hytta er der. Vi er ikke invitert. Så vi sitter bak hytta i skogen. Men vi har fått fyret et bål, og så skal vi lage litt mat. Pasta og jegergryte og pasta. Ja, Anna går for en carbonara, bolognese. Carbonara. Og jeg har en annen pasta knorr. Det er aldri prøvd. Filmer noen som har bildet meg. Nå begynner solnedgangen å komme. Veldig fint. Og så er det jo bare å røre i pastaen. Røre i den pastaen. Den står og brenner på rødsprit. Så den koker i 6 minutter. Og så er det bål. Blåser litt i dag, altså. Det blåser skikkelig surt. Ta-da! Kaffe nå. Fikk du den på butikken der borte? Ta-da! Og Baileys. Den kostet sin. Jeg fikk den hele tingen bedre enn Nina. Har du begynt å bli ferdig, eller? Sønn din klarte ikke opp så langt. Jeg mistet fargen. Der kom den. Du skjønner fargen på videoen? Ja, jeg måtte vippe kameraet litt. Ja, det var veldig fine farger. Den var litt rund igjen da, men det var den jeg fikk. Da er maten ferdig. Det er sånn pasta-søl med spinat. Sikkert god, tror jeg. Ja, jeg håper det. Så, alle har fått mat. Ja. Wow. Hvordan var det? Ok. Du velger alltid de kjipe matene, du. Den var litt lite smaket bare. Den var god. Den var litt du skal lite. Få en salt og en halv pepper hvert øyeblikk. Heidi da, hva synes du? Ja, kjempegod. Jeg gikk litt alltid. Ja, og du da? Ja, var god. Carbonara. Carbonara. Hei, hei, håp. Da prøver vi da. Ja, det sa jeg. Vi prøvde å si det. Ja. Jeg vet ikke hva det smakte, ja. Det var varmt. Den var god. Den var veldig god. Ost og spinat. Godt med spinat. Jeg skal bare fortelle en vits nå. Katta var slutt. Ah, ja. Dikk tomat. To tomater over meg. Kom her, ketchup.
Det var det vi skulle ha. Vi skulle ha ketchup, vi skulle ha salt. Det var det vi skulle... Skogen, så... Send videre. Skal du ta pepper også? Ja, takk. Skal du bare helle opp? Alt sammen? Ja. Og så er det litt pepper igjen. Tenk jo. Men da er det litt pepper. Det var litt pepper, ja. Det var ikke mye. Du må fiske nok med skjea di. Sikker meg faktisk. Snart. Takk for krydder, takk for help. Jeg kunne spist havregrøten. Og to polarbrød. Og såpass, ja. For så spiste jeg jo havregrøt og to polarbrød til lunsj. Da var jeg sulten, ikke sant? Og vi spiste... Ja, da vi hoppet i køya vi, og er klare for å sette oss, eller legge oss og se på en film og lese bok og... Slapp av litt, da er vi slitne. Men det er ikke like kald i dag som i går, så det er litt godt. Så da er det vel mellom 6,5 og 7,5 kilometer i morgen. Vi drar sånn i 9-tiden, tenker jeg. Så. Men, sov godt. Så ses vi i morgen til kaffe. God morgen alle sammen. Da er det dag 3, søndag. Vi er siste dagen, så nå er kaffen laget. I natt har det vært frost. Jeg legger med det bildet her av de bladene, det var veldig stilig. Stille på morgenen, mye vind sies det, for de som har fått med seg det på natta. Ja. Ellers sol, blå himmel. Det er jo greit. Skal vi se, i dag skal vi gå. Skal vi se da, hva dere ser på kartet. Så der, nå er vi her borte. Skal vi tilbake til... Mikkelsbånd. Og så skal vi opp her. Over et par sånne små utsiktspunkttopper her. Videre opp Høgbrennåsen. Og så da så opp til Sollihøg da. Til bussen. Så, det blir en 6-7 kilometer et sted, og bussene går ikke hele tiden, så vi må passe litt på tiden. Hvis bussen kommer i det hele tatt, det er litt uvisst, så det blir veldig spennende å se. Noen steder står det at det ikke går buss, andre steder står det at det bare er avstigning, andre steder står det at det er buss hver halvannen time.
Så den er god. Nå må vi bare se. Kanskje vi må gå hjem. Vi satser på at det var halvannen time. Ja, vi satser på at vi slipper å gå hjem. Da er vi hjemme sånn onsdag-ish. Nå går den. I dag er det havregrøt på meg. Dagens høydepunkt, men den er ikke så verst den her, skjønner du. Akkurat denne her er en grunn til at jeg bruker akkurat denne. Ja. Åh, jeg kan ta litt mer vann faktisk. Hatt. Ja, det er kjøkkenet jo. Fire stjerners, det er med, det er bed and frokost. Bed and breakfast, er det den samme som vi hadde med i går? Var det den du planta nede i? Det var den jeg planta nede i hølet. Det er hølstopperen. Sandus er der borte enda. Flere som lurer da, så stappa jeg en stubbe ned i et høl. Fordi det var digert høl der. Så nå ble det bord. Veldig smart. Da ble det flatt og fint. Du kan bare sende en Heidi, så den vil være bærebord, så får man det også. Ja, Heidi bare henter et nytt. Nei, det var lurt, for da slapp jeg å hoppe ned i det hølet i natten jeg var ute på do. Når var du da oppe? Når jeg la meg klokka 10. Ja. Eller sovna klokka 10. Det hørte jeg. Hæ? Det hørte jeg. Du snorka først? Det gjør jeg sikkert, så våkte jeg, og så hørte jeg deg. Ja, for hun snorka en time før jeg la meg. Med en gang så var det noen som snorka. Ja, det var han, ja. Hvis du lurer på hvorfor jeg har øreplugger, så er det derfor. Jeg hører jo ikke meg selv snorke. Ja, men det gjør jeg. Ja. Det er i hvert fall noen som snorker veldig fort. No, Gwen! Jeg fikk litt sansen for det når det er noe som er julidehag. Da er vi klare til å gå. Da har vi fylt vann, pakket sekker. Og så er vi ferdige med de unge oppe her, så da er det på tide å ta en tur. Så da går vi først til Mikkels bånd. Mikkels bod, da var det ikke sjokolade eller solbærtoddy, selv om de skrøyta det på skiltet. Det er frosten. Det var verdt. Vart minus eller null igjen, eller sånn, ja. Da går vi. Da har vi stoppet på Mikkels bo. Bånd. Mikkels bånd. Her er det nemlig do. Ute do. Og så er det søppelkasting, og det er veldig hyggelig. Synd for de som skal bare søpla ut, da, men bra for oss. Så da har vi tømt søppel og gått på do. Så da er vi snart klare til å gå videre. Nå har vi gått et lite stykke. Det er deilig å komme i gang. Det blir fort varm. Så den er uforskammet bra i kroppen, altså. Ja. Det er alltid sånn, når du akkurat har startet. Så er det hengenebb før lunsj, og så går det bra igjen. Men det går. Oi, litt glatte steiner og litt mye myr, men... Dette går fint. På hver side av veien, jeg slår så vi bygger stien igjen. Hva da? Å, de har nok fukt i taket, ja. Masse sort i den. På andre siden. Der er det litt grann uggent inni. Ja, ja. Jeg ser det nesten ikke på kamera, men det ser som en allé å gå i. Mm-hmm.
Inngangsbuen til hva da? Se over. Triumfbuen. Og så er det Paris hovedgate nedover der. Champs-Élysées. Se på den alléen, dere. Hvor fin. Ja, se på triumfbuen først. Her med alle tre. Blader, altså. Ser du kanskje noe her? Hvis vi tar utgangspunkt i Nina sin sikk, så ønsker vi å endre ditt og døpte datter. Sånn, sånn, sånn. Ok. Ja, ok. Men da snakkes vi da. Ja. Her, da vi ser vi Finnemarka, der nede er Syllingen. Og her er Lindeberget. Jeg vet ikke hva dette er, men det er forskjellige solkrempene her. Det ser ut som det er forskjellige enheter, så jeg vet ikke om det er noe hyttekompleks du leier, eller jeg vet ikke. Fint bare. Her går stien bare rundt gjerdet. Så har vi litt av en utsikt. Nå kan vi sette foten din inn i den lille tisteren, bare for å se hvor diger han er. Sjekk den da! Forsiktig med midten, så kan han spise foten din. Er du ivrig? Der har vi et glimt av Tyrifjorden. Hoho! Nå har vi gått på sånn hogstfelt her, det er dårlig merket, men helt igjen på en stein der borte er det et lite blått merke. Over hodet hennes. Så det er litt sånn gjett og leit og fin. Det er bildet av høsten. Første huset på Solhjelga. Vi skulle stoppe og spise lunsj på en av de fantastiske utsiktspunktene som står på ut. Vi fant ikke de, vi. Så, nå er vi her. Spennende. Nå skal vi bare gå opp på busshållplassen og spise litt. Mens vi venter på en buss som går om 2 timer. Herlig. Da er vi på Solhjelga. Der håper vi bussen går. Jeg vet ikke hva hun skulle. Er ikke det Vike Norefjell? Ja, det må jo bli Storefjell. Norefjell? Nei, det er Storefjell. Norefjell, ja. Da skal vi sette oss på den plattingen der nede, vi tenker. Der hvor det er turistsenter. Der er vi en sliten gjeng, og en lei. Altid det der, når vi ikke får spist lunsj når vi skal, da blir vi hengende, var det jeg sa i sted. Men da skal vi gå og se på busshållplassen. Nå må vi se om vi kommer oss hjem herfra. Da går det buss. Ikke verst. Oslo bussterminal.
Og den går på søndager. 12, 2, 34, 14, 34 skal vi ta da. Det er nummer 200, Hønefoss Oslo. Ja, nå er det vinyoga. Så skal vi se da om dette her... Ja. Dette her er kokosbolle hvis du der går. Det går faen meg. Hæ? Er det mulig? Tåler du vin? Du fortjener vin nå. Det er godkjent. Da var det årets, eller denne turens yoga-pose. Så, når vi får til, så får dere til. Da kommer den til. Din du også da? Ja. Ja, ok. Nå har det gått helt gærent. To sett med briller av. Rumpa til værs. Dette her er for dumt. Du klær av og klær av. Dette her er... Dette er Heidi strippershow i stedet for hodet. Herregud. Det er mange år siden. Ja, du står sånn, du, ja. Jeg gjorde ikke det, men nå er det. Sånn, ja! Og så er det meg og Anja da, som heller sitter og eter. Det er mye bedre. Da har vi fått i oss mat og litt varme og litt en time avslapping før vi blir hentet faktisk. Hva synes vi om turen da? Bra. Ja. Ja. Jeg likte den. Jeg synes Vestmarka leverte. Ja, siste det var litt dårlig merket. Ja, fra Lindeberg og hit opp er det størselig, rett og slett. Nydelig natur. Mye forskjellig. Mye kupert. Ordentlig slitetur. Ja, men veldig gøy. Det var det. Jeg synes vi taklet det bra, ja. Ja, det synes jeg.